Monsieur Poulet, hva er hemmeligheten med deres berømte marinerte kylling? Det er den eksklusive marineringen som er gjort i førveg. Bare inn i oven, 225 grader, 65 minutter. Oh la la! Men for å spare tid, jeg har gjort det i ordning. Vær så god. Oh, takk, takk. Og dette er alt man trenger å vite for å lage en velsmakende marinert kylling. Lykke til! Bon appétit!